Så før vi gjør noe mer, så skal vi ta oss og duplisere den her quizzen. Så alt der. Så smøde. Og der, duplicate. Så får vi opp min fantastiske quiz-copy. Og da, det vil si at den første linken du får på Teams da, det jo den som inneholder den opprinnelige quizzen. Mens nå begynner jeg da å gjøre endringer på den, sånn at jeg kan putte den her airtablen inn i stedet for denne databasen som vi sitter inne i Tunkable og lager. Sånn, så den her skal erstattes med en airtable. Og da, for å sette inn en airtable, så skriver du jo air her borte på komponentene. Og så drar du en airtable inn og slipper den oppå der. Og da er det noen felter her som må fylles inn for at du skal kunne bruke den tabellen vi har oppe på Airtable der. Og de feltene kan du finne ved å gå tilbake til den tabellen som du hadde her. Og det første vi trenger er API-keyen, og den er for brukeren din på Airtable, så den må du ikke la andre få vite, derfor så får du heller ikke se min her. Jeg skal vise deg hvordan du kan finne den, og da går du på her oppe account, og så går du på account. Så hvis du går litt ned her, så ser du et felt som har en sånn litt rar farge, og så er det mange prikker i den. Så hvis du går inn i den, så kan du kopiere API-keyen. Så jeg setter videoen litt på pause her, og så kopierer jeg den der API-keyen. Kopier den, gå tilbake til Tunkable, og legg den inn her. Så da har du koblet prosjektet til appen, men du trenger også base-ID-en, den som forteller hvor tabellene er lagret. Og den finner du også ved å gå til Airtable, men da kan du lukke det vinduet her for API-en, og så går du tilbake hit, så går du på spørsmålstegnet her oppe, ned til API Documentation, og da vil du finne nøkkelen her, altså the ID of this space is, og så tar du og merker det her, ikke ta med punktummet på slutten, bare bokstaven og tallen, kopier det og legg det inn i Tunkable, der. Så, og da trenger den også navnet på tabellen, tilbake til Tunkable, navnet på tabellen finner du her oppe, for quiz 1, så hvis jeg tar rename table der, så vil jeg merke det. Ctrl-C på tastaturet, så blir navnet kopiert, og tilbake til Tunkable, så limer jeg det inn her. Så nå er den tabellen i Tunkable med de spørsmålene koblet til den appen her. Men vi har foreløpig ikke tatt den i bruk på spørsmålene i programmet. Så det vi nå skal gjøre, det er at i stedet for at Tunkable henter spørsmålene fra den her, så skal den da hente spørsmålene fra Airtable. Okay.